Ja, jeg reiser nå herifra Rødlag rundt 10. august da, og kommer at rundt 20. september. Midt inn på Hardangervidda ligger Bjørnesfjorden. Og her har Ola Holm fra Rødlag i Numedal fiska i mer enn 40 år. Og i vannet lever en spesielt flott variant av vill ørret. Den Bjørnesfjorden da, blir aldri tom den? Nei, det kan se slik ut. Det er rart at vi kommer til ende år etter år etter år og kan fiske omtrent like mye. Råkefisken vi driver med, mener nå er originalen da. For det har med råvaren å gjøre. Vokser på Hardangervidda all sin dag og har ikke vært påvirket av mennesker i noe ledd. Nei, jeg er noe så heldig at jeg har noen venner som hjelper meg da. De kaller seg selv for slaver. De må stå opp til om morgenen og hjelpe meg med det meste. Og uten deg så hadde det nok ikke vært lett å greie det samme. Det har liksom vært i tankene mine at vi kanskje burde utnytte den nedlaste delen som er i fisken, nemlig rognet. Det er jo fiskens egg, og det er vel kanskje det mest næringsrike som vi finner på fjellet. Kaviaren med lågar er naturlig rau, som fisken er, og den er ikke tilsett noe kunstige stoffer på noe som helst slags måte. Ja, den vidda, den byr på så mangt, den. Der vekste både på land og til vanns. Så på land, der finner vi bresk, som vi sier. Den er nok ikke helt lik den bresken vi finner her i Lågelandet. Den er mjukere i nålen og mildere på smaken. Jeg er helt sikker på at den beste råkefisken har levd vill, og den har levd uten påvirkning til mennesker i alle ledd.